Står vi foran en eksponentiell teknologiutvikling? En teknologiutvikling hvor kunstig intelligens driver endringene fremover, slik at vi kommer til å ha et arbeidsliv som helt annerledes enn det vi har i dag. Jeg opptatt av at du må, som leder, så må du være oppdatert på forståelse av teknologien. Skal du drive effektiv lederskap, ikke minst drive egen selvledelse, så må du holde deg oppdatert på endringene som kommer. Vi ser store konsekvenser i samfunnet. Vi ser store konsekvenser for bedrifter og organisasjoner. Jeg forsøker i mine foredrag å gi deg innsikt i de endringene som får størst betydning for deg og ditt liv. Hold deg oppdatert. Ta ansvar selv.